av de utgivelsene som vi i St. Olav Forlag er ekstra stolte over nå i høst, det er denne UCAT-bibelen. UCAT-konseptet kjenner mange i det katolske Norge i dag. Det begynte med utgivelsen av UCAT ungdomskatekisme i år 2010. Den ble utviklet av den østerrikske bispekonferansen sammen med en mengde unge mennesker som sammen fant ut hva er det unge katolikker i dag lurer på. Den består av spørsmål og svar av meget høy kvalitet. Det har kommet mange spin-off-produkter i UCAT-serien, og på norsk så har vi fått oversatt UCAT-bønneboken, en stor skattkiste, og også et konfirmantopplegg basert på UCAT. Siste tilskuddet til dette treet er altså UCAT-bibelen. Det er ikke en komplett bibel. Det er utdrag av alle bøkene i Bibelen. Hver bok i Bibelen presenteres helt kort med en liten side. Så er det hentet ut de viktigste utdragene fra denne boken. Også de særkatolske bøkene er tatt med, altså de som vi kaller de deuterokanoniske skriftene. Bibeltekstene, de er kommentert i margen. Det er margene som er det særegne ved UCAT-konseptet. I margene finner vi sitater fra både hellige og fra kjente forfattere, filosofer. Vi finner henvisninger til UCAT-katekismen, og vi finner utdypende bibelreferanser og så videre. Alt er med for å hjelpe de unge til å forstå bibeltekstene. Og til sammen så er målet for UCAT-bibelen å gi de unge og oss andre den store fortellingen om Gud og menneskene fra A til Å. God lesning.